Jeg på vei til Edderkoppen I Oslo. Her trekker fire norske artister fulle hus flere ganger I uka. Og jeg har en avtale med en av de fire. Tror jeg skulle møte Inger-Lise Rypdal, og hun skulle befinne seg I sminken. Hei, du må fortsatt bruke sminke. Må det, men mer og mer. Siden oktober 2016 har Inger-Lise Rypdal vært en av stjernene I musikalen Vi elsker ABBA. Nå det like før forestillingen tas ut på turné, etter å ha fått glimrende kritikker I norsk presse. Det ser så tomt ut når det liksom ikke riktig lys og... Nei, ja. Dere bortsett med mye folk på denne forestillingen. Ja. Stappa fullt til hvert eneste sete. Så vi helt til vi hadde premiere I oktober, spilte siste 18. Desember. Og så begynte vi igjen nå for to uker siden. Og så skal vi spille tre uker til, og så det turné. Og så det Tønsberg I sommer. Og så det en ny runde her til neste vinter igjen. Og så det I 2018, hvis vi lever så lenge. Da det altså rett og slett en ny turné. Også med. Folke... Nei, ja, det samme. Med ABBA. Det få artister som kan smykke seg med like lang og suksessfull karriere som den Inger-Lise Rypdal har hatt. Hun slo igjennom som artist I 1968 med sangene Fru Jonsen og Romeo og Julie. Gjennom hele 70-tallet lå sangene hennes øverst på både VG-lista og Norsktoppen, og hun ble regnet som vårt aller største popidol. I løpet av karrieren har hun gitt ut over 30 LP'er og over 50 singler I Norge og Sverige, og sammen med Gro Anita Skjønn og Stein Ingebrigtsen ga hun ut ytterligere 21 LP-plater I serien Treff, som var fast inventar I de fleste norske hjem på 70-tallet. Men Inger-Lises karriere minst like imponerende som skuespiller. Forestillinger både på det norske teatret, Chat Noir og for Riksteatret, I tillegg til film og TV. Det hele startet på Toten I Oppland, og I dag skal vi snakke om noe av det hun fikk med seg hjemmefra, og hvordan hun fant tilbake som voksen. Hva det som kjennetegnet hjemme da? Mor, far? Musikk. Helt fra starten? Helt fra starten. Mor spilte og sang I pinsemenigheten, og far spilte på fester. Men var du med I møter og sånn? Altså, jeg mener jeg har hørt at du tidlig var med og sang. Og... Jeg var med på alle møter, jeg. Helt fra jeg var knøttliten. Hvordan opplevde du det da? Det var kjempemorsomt. Altså, noen ganger så var møtene I Philadelphia hos bestemor og bestefar på Lena, som drev en kafé og bakeri og sånn der. Og der var det jo møter I kafeterian, og så var det jo alltid veldig gøy hvis det var noen som talte I tunger og sånn, da det var vi veldig, da var vi sånn, da skulle vi inn og se og høre. Nå snakker jeg om at vi kanskje var I sånn 5-6 år da. Ble du døpt som barn? Jeg ble døpt I pinsemenigheten, ja, når jeg var sånn 6-7, tenker jeg. Ja vel? Ja, jeg gikk opp I karret selv, jeg. Fordi du selv ønsket det? Jeg ville det, ja. Altså, jeg hadde med meg Jesus hele veien. Han var liksom min kamerat, han. Ja, det var jo full Og dette fikk du, dette fikk du først og fremst gjennom mor, eller? Ja, og bestemor og bestefar. Kanskje minst like mye mormor. Altså, troen med meg, Egil, troen med meg, den starter nedi her et eller annet. Altså, som du, med bestemor og sånn, som jeg liksom ber mye for meg. Så jeg hjemme alene, og så jeg veldig redd. Mor og far faktisk bare I huset ved siden av. Vi bodde I en sånn tomannsbolig, de hos tante og onkel ved siden av. Og så blir jeg veldig redd, for at jeg merker at de ikke der, at jeg alene. Så roper jeg på Jesus. Det var sånn typisk som jeg kunne gjøre da hvis jeg ble redd. Sånn ordentlig roper på han. Og så kommer det et kjempestert lys opp I det ene hjørnet på soverommet. Og så tenker jeg, ok, fint, ja, da det greit. Og da legger jeg meg til å sove igjen. Og det lyset, det var første gangen jeg ropte om hjelp og fikk det lyset, og andre gangen det ute her et eller annet sted. Riktig. Da kom det også. Det de to gangene jeg virkelig har skriket om hjelp. Og fått det? Og fått det. Vi skal ut og reise, og I dag går turen til Toten. Til Lena, som et av stedene Inger-Lise bodde som barn. Men du så på Mjøsa.
Åh, det så fint. Jeg får alltid sånn, når jeg kommer opp mot Mjøsa, så synes jeg det så fint. Da kommer jeg hjem, vet du. Da kommer jeg hjem. Da kommer dialekten. Ja, da kommer jeg hjem. Sånn. Ja, dette er hjemme. Er du ofte oppover her? Ikke så veldig ofte nå lenger. Så lenge ikke mor og far liksom lever lenger, så er det blir jo liksom at man på en måte ikke har så mye her å gjøre, da. På 50- og 60-tallet er pinsebevegelsen på frammarsj i Norge. På bygdene er menighetene små, og ofte samles medlemmene i private hjem for å ha møter. Slik er det også på Lena, og siden både mormor og morfar driver bakeri og kafé, holdes ofte møtene i lokalene til Kjelstad. Og det er dit vi er på vei nå. Dette er Kjelstad bakeri, og nå er det altså bakeri og kafé står det allerede fremdeles. Så her, denne gården... Kan vi gå inn der da? Ja, her kan vi gå inn. Hva? Ja, her må vi gå inn. En kopp kaffe? Ja, det må vi. Men bakeriet her, Kjelstad, det har ligget der. Dette var soveromsvinduet til bestemor og bestefar. Det er stuevinduene hele nedover der. Du er rett og slett på hjemmebane. Ja, og jeg er gjett da. Skal vi gå og se om det forandrer seg? Så tøft. Så her var jo møtene. Møtene var her? Ja, ja. I kaféen? I kaféen, ja. Du, får jeg bare spørre om noe? Jeg får lov å gå bak her nå, ikke sant? For dette er jo liksom, dette kan jeg. Det gjør du. Ja, her er jeg vokst opp. Ja. Skal vi se, Eger. Her sånn, her var kontoret, og her er kontoret. Så mye jeg har sittet her og hjulpet til med sånne små ting. Bakeriutsalget var der. Og så kaféen der, altså da fløy jo litt frem og hjalp til noen ganger da. Jeg husker her var alle listene skrevet opp med folk som hadde bestilt ting, vet du. Bittelitt, dette var liksom hele kontoret på hele Kjelstad bakeri. Her bodde bestemor og bestefar i andre etasje. Ikke sant? Er det ikke rart? Og så her. Nå, men dette er liksom... Får vi lov, da? Ja, ja, ja. Og der er trappa ned til bakeri. Vi må se hva som er i bakeri. Ja, dette er kjemperart, altså. Og det er jo helt sprøtt. Ja, for de kan jo ikke rive et helt bakeri. Det ser så lite ut. Her var bakeri. Så her. Hvor lenge siden er det du var her, da? 50 år siden. Nei. I hvert fall. Beskriv mormor. Camilla. Kanskje det mildeste menneske jeg noen gang har møtt. Hver gang jeg tenker på henne, så ser jeg et sånn kjempestort langbord på kjøkkenet med en svær sånn trebolle med monakorn på ene siden, og der satt hun alltid. Monakorn er det jo vel ikke alle som vet hva er. Nei, monakorn, det er jo da trekker du et lite vers som du leser opp i Bibelen etterpå, en sånn dagens vers, liksom. Nesten som et lodd. Bitte små papirbiter med forskjellige vers i, hentet fra Bibelen, da. Riktig. Og hun ba alltid for meg, og jeg turte jo nesten ikke å sove før hun hadde bedt, for da er det jo liksom, da kan jo hva som helst skje. Liksom fetter opp. Hei. Hallo. Og er det lov å bryte inn litt grann? For jeg har så lyst til å spørre deg om noe. Oh, ja. For det er jo av og til det er noen historier her, ja, som vi hører fra gamle dager. Og, ja, ja. Og så lurer jeg på, het bestemora di Camilla? Ja. Ja, for dette. Det er en historie som går, men som jeg ikke har fått bekreftet, om at hun ble kalt for Gavmilla. Nei. Har du kjenner du til det? Nei, men det kunne jeg jo... Nei, det gjør jeg ikke, men det kan jeg godt tenke meg, for hun var veldig gammel. Ja, for dette, det var det som jeg hørte, at hun hadde et stort bord oppe, ja, og at der var det dem som ikke hadde råd til å handle noe her. De ba hun opp dit, og så ga dem noe i stedet. Det gjorde jeg sikkert.
Men det var en eldre dame som sa til meg, men hun var ikke sikker. Men så tenkte jeg, jeg synes det var så vakker historie. Og nå begynner jeg å grine. Å, det var nydelig. Ja. Men da heter jeg i hvert fall Camilla. Ja. Ja, men det var... Kanskje det var sånn da? Det var nok det. På et eller annet tidspunkt så har jeg fått med meg at du reiser hjemmefra, altså flytter hjemmefra, ja. Men gjør det egentlig litt brutalt. Ja, ganske brutalt. Jeg la en lapp. Jeg skrev en lapp fordi jeg hadde ringt til tanta mi, hun bodde på Røa. Og så tenkte jeg, dette jeg kan ikke, jeg må drive med musikk. Jeg skal drive med musikk, jeg var helt sikker. Og så skulle jeg flytte til Oslo, og så kom jeg inn i musikkmiljøet på Klubb 7. Og for det første så ble jeg jo fliret veldig mye og mobba veldig mye på grunn av dialekten min. For at den var fryktelig brei. Og det var litt, også hvis jeg opp og til da skulle si at jeg hadde med meg Jesus også, så tenkte jeg at det blir for mye for dem, så jeg får bare late som ikke noe. Men rett og slett da, det jeg gjorde da var at jeg på en måte la av meg, kanskje det viktigste for meg, tilhørigheten min, som med dialekta og hvem jeg var og hvor jeg kom fra, og troen min, og Jesus, det trygge. Jeg la fra meg alt som var trygt, og hoppet ut i et eller annet kjempebasseng, hvor det myldret, ikke sant? Tenkte, dette klarer jeg. Inger Lise får raskt innpass blant Oslos musikkelite rundt Klubb 7, og det går ikke lang tid før den unge Toten-jenta gjør karriere. Hun treffer etter hvert Terje Rypdal, gifter seg og får to barn, og de neste 30 årene går hun fra suksess til suksess, både på scenen og musikalsk. Og du, verden da? Åja, ikke la sånn å bli overrasket. Du er godt vant. Dette at Jesus ble igjen på Toten, eller at du trodde at Jesus ikke ville trives på Klubb 7, handler det noe om ditt? Din forestilling om Jesus? Nei, det var nok mer at han hadde nok trivdes på Klubb 7, han. Kanskje bedre på Klubb 7 enn i Philadelphia, for ja, alt jeg vet. Ja, ikke sant? Men det var mer i forhold til hva alle andre ville på en måte synes om meg. Så det var jo litt sånn feikt av meg. For at, åja, hun er så teit, ja. Hun skal ha med seg det der også. Og det ville ikke passe på ei popstjerne. Ei som snakket bredt og trodde på Jesus. Det blir jo litt spesielt. Og så begynner det å gå dårlig og begynner å gå nedover. Det er ikke så mye jobber som før. Det var ikke noe som jeg ble tilbudt som jeg syntes var noe interessant. Og så følte jeg på en måte da at det begynte å bli litt sånn innhult i meg. Og så begynte jeg å søke litt etter hvorfor er ikke jeg lykkelig da. Og så føler jeg liksom at det er et eller annet som mangler, altså. Og begynner å lete i litt sånne alternative, tenker jeg. Kanskje at jeg ikke har vært tålmodig nok, kanskje at jeg ikke har kjennet meg selv godt nok. Det mener jeg husker deg litt for. En periode hvor jeg forbandt deg med det vi kalte den nyreligiøse retningen, New Age, ja. Alternativ. Tro. Jeg gjorde 2 ganger 12 programmer på TV, inni det ukjente. Ikke sant? Jeg hadde jo ganske god greie på det, det var derfor jeg fikk beskjed om at jeg kunne lage disse TV-programmene. Inger Lise jobber som programleder for serien Inn i det ukjente, da hun en dag treffer en dame. Et møte som skal komme til å forandre alt. Så jeg ble sittende ved en stol rett ved siden av henne. Ja, hva gjør du? Så sier han, nei, jeg leder et program som heter Inn i det ukjente. Og fortalte litt om det, og så sitter hun og ser på meg, og så sier hun, men Inger-Lise, er det ikke Jesus du leter etter da? Sier hun til meg. Og da var, altså den setningen der
er det ikke Jesus du leter etter? Den var så sterk for meg at det... Jeg bare så på henne, og så bare raset hele forsvarsverket mitt sammen. Jeg bare knakk sammen. Fra int? Fra ingenting. Bare de ordene. Jeg visste selvfølgelig er det det jeg leter etter. Og så var det bare liksom på en måte strekke hånda bakover der, og så dra igjen. Dra meg med han som jeg hadde lagt igjen der oppe. Hva førte det til? Det førte til at jeg begynte, måtte begynne å revurdere veldig mye av de tingene jeg hadde. Og jeg hadde fremdeles meldt meg på et sånn kurs. Sånn retreat. Og så skulle vi meditere sånn at vi skulle komme dypere og dypere og dypere inn på den. Og så plutselig så begynner kroppen min på en måte å få sånne rare trekninger. Altså det var sånn utrolig ekkelt. Og så begynte det å lukte. Ukontrollert. Så begynte det å lukte fryktelig vondt. Og så får jeg helt sånn... Jeg får sånn... død følelse. Og da blir jo jeg kjemperedd, ikke sant? Så da skriker jeg for andre gang i livet mitt. Der første gangen, der hyler jeg Jesus. Rett og slett, for da er jeg så redd. Så slipper disse spasmene taket. Og så kommer det samme lyset på høyre. Det er nesten sånn at det pulserer som nesten... Det pulserte nesten som en slags musling. En sånn lys, og så blir jeg helt rolig. Og så begynner det å lukte roser. Og så ser jeg på lyset og er veldig, veldig glad for at det er der. Og så trekker lyset seg sakte tilbake. Og så sier jeg, å nei, ikke enda. Det er ikke over enda, jeg er ikke så rolig enda. Så kommer lyset tilbake. Så blir det stående der helt, jeg er helt rolig. For meg så er det personen Jesus. Jeg er alltid rundt deg, men når du hyler høyt nok, så kommer jeg, bare så du vet det. Så du bør ikke være redd. Det har vært helt fantastiske ting for meg. Så der kommer han inn igjen, vet du. To ganger. Og her, da tenker du at her skjer det en sånn forandring. Hjertet mitt begynner å slå igjen, hvis du skjønner. Det begynner, altså, cellene mine begynner å leve igjen. Det er akkurat som jeg har vært nede i et sånn vakuum. Plutselig så begynner det å leve. Inger Lise ønsker å oppsøke den lokale pinsemenigheten på Lena, som da holder til i et lokale som ble tatt i bruk etter at Inger Lise flyttet fra Toten. Ja, her er det jo fancy. Oi. Her. Ja. Ja, for her er sikkert, kanskje de har sånn døpefont her, har de det? Neida, de har ikke det. Her har helt sikkert mor vært. Det må hun ha vært. Ja, det har hun vært, vet du. Ja. Fordi i og med at de har hatt dette siden tidlig 60-tallet. 64, sant? Ikke sant? Så da må jo mor ha vært mye her. For mor sang. Ja. Jo, holdt hun på med det liksom hele livet? Ja, hun var med i Philadelphia, sant hun? Ja. Men ikke hele livet, nei. Men altså, hun, når hun flyttet til Gjøvik, så var hun i Philadelphia på Gjøvik også. Ja. Er den Jesus du reiste fra her, og den Jesus som du... Han henger med. ...inviterte inn igjen i livet ditt her, er det to forskjellige utgaver? Er det en annerledes Jesus? Er det en annen Jesus Nei. Som du kjenner nå? Jeg tror kanskje også at jeg forholder meg nesten like barnlig til han nå som det jeg gjorde da. Jeg roper på han når jeg har behov for det. Takker han kanskje for alt det. Det er ingenting som jeg tenker at det er for lite eller for stort å spørre han om. Så sier jeg, du får se hva du gjør da. Dere har en sånn dialog? Ja. Vi har dialog. Altså, jeg hører ikke stemmen hans eller noe sånt. Det er ikke noe sånn okkulte greier. Men jeg føler at han er veldig nær meg. Og noen ganger så føler jeg at jeg liksom på en måte... Ja, det lyset, det er livgivende. Og da hvis det begynner å leve igjen, og det begynner å leve igjen når du får lyset inn i livet ditt igjen. Og lyset er Gud og Guds kjærlighet. For det er jo kjærligheten det dreier seg om, alt sammen. Den kjærligheten som vi da kan ta imot hvis vi vil. Det virker for meg som om du har en veldig tillitsfull tro, jeg.
opplever deg som veldig sånn trygg og tillitsfull i troen. Ja, jeg har det. Men for det første så finnes jeg jo ikke redd for å dø. Jeg gruer meg jo for så vidt som alle andre til. Jeg håper ikke det blir vondt, hvis du skjønner. Jeg håper ikke det blir så vondt. At ikke det er smertefullt, men det å dø, og det å på en måte komme på andre siden, det gleder jeg meg til. Jeg veldig spent, jeg veldig nysgjerrig, altså jeg gleder meg. Hva forventer du er på andre siden? Nei, det det jeg ikke vet. Jeg forventer liksom på en måte bare at, at ting skal bli lettere. Altså da tenker jeg rent, både fysisk og psykisk, at alt er mer som å sveve i champagne, hvis du skjønner. Altså hvis du ligger i, hvis du ligger i et bad, som er akkurat så passetemperert at det hverken er varmt eller kaldt, og at det bobler litt. Der tror jeg vi er. Tror jeg det er første gang noen som har tenkt på evigheten og himmelen som et champagnebad. Skal jeg ta med meg? Ja, gjør det. Det skal jeg ta med. Så nydelig. Du? Skal vi hjem da? Vi må hjem nå. Er det slutt alt? Ja, det er det. Tusen takk skal du ha. Jeg liker med det. Hva du deler, altså. At du ville dele dette med meg.